God morgen! Klokka er straks 7. Jeg sitter bare utenfor jobben og drikker opp ProPud milkshaken min med hvit sjokolade og bringebær, for den hadde jeg lyst på til frokost i dag. Og så skal vi inn og jobbe litt. Ellers så skal vi spise middag med mamma i dag. Det er tross alt tirsdag. Så dere kommer til å se mamma senere i dag. Så da håper jeg vi alle sammen får en veldig fin dag, og så får vi jobba. Det er nesten 12 timer siden sist jeg satt i bilen og pratet med dere, men ja, det er 11 timer, 11,5 timer faktisk. Men jeg sitter i bilen utenfor hos oss, fordi at Pia skulle bare inn og hente et par ting, og så skal vi ut til mamma og begynne på maten og sånn før hun kommer fra foreldremøte. Hun er ikke på foreldremøte når det gjelder oss da, selvfølgelig. De har jo slipper å gå på den lenger. Oi, unnskyld. Nei, men herregud, nå kommer det lyder her. Men i hvert fall, jeg og Pia skal dra ut til mamma nå før vi skal lage middag. Og så er mamma ferdig sånn rundt 7:30. Så blir middag rundt 8:00 i dag, tenker jeg. Og så frem til det så skal faktisk jeg og Pia prøve... Prøve litt å skrive litt på kokeboka våres. Fordi nå har vi fått skikkelig driven, liksom. Vi har skikkelig lyst til å prøve å få gitt ut den boka. Altså, det er ikke bare å gi ut en bok, selvfølgelig. Men man må ha mål, og man må ha drømmer, og må man jobbe for de målene. Derfor så skal vi gjøre det. Bare for å se om det er mulig. Og kanskje hvis vi sender den inn til et forlag, så kanskje vi får litt sånn, hvis dere skal noen gang ha håp om å gi ut en sånn bok, så må dere gjøre sånn og sånn, ikke sant? Kanskje vi lærer noe av det. Hvem vet. Så vi får se. Nå er vi hos mamma og sitter og venter på at hun skal komme hjem fra jobb. Hun har hatt sånn foreldremøte i dag. Så klokka er 7:30. Så vi skulle komme hit og så gjøre stand maten, og så ha maten klar da, til mamma kom hjem. Så vi har låst oss inn her i dag. Så jeg og Gudrun har sittet og planlagt litt på kokeboka våres, faktisk. Så vi har faktisk fått begynt å skrive nå. Impressive. Og Gudrun har vist meg, fordi at jeg husker ikke hvor mange år siden, men det var det på Oprah vi så den første gangen? Jeg lurer på det. Ja, så vi, og det her er mange år siden, altså. Men vi så, hun hadde en liten, han var jo en liten gutt, han kan jo ikke ha vært mer enn en 12 år eller noe sånt nå. Han var litt 11-12. Ja, som het Billy Gilman, som var da en kontrartist, som hadde gitt ut en sang som het One Voice, som jeg og Guru husker, jeg bare husker at jeg syntes sangen var så fin. Og at det var på en måte denne lille gutten som sang, var liksom bare enda større. Men han har nå auditioned for den nye runden av The Voice i Amerika. Og altså, han har jo blitt voksen, men du ser jo fortsatt at det er han. Men han har jo fortsatt den utrolig fine stemmen, og alle fire snudde seg. Så jeg håper inderlig at han vinner, ja, altså. Ja. Jeg likte, altså han sang When We Were Young av Adele, og han sang den så utrolig bra. Ikke bedre enn Callum Scott fra England, men veldig bra. Guro driver og forbereder maten. Vi skal ha sånn sprøstekt fisk i pitabrød sammen med salat. Det er jo ganske sunt, vil jeg prøve å påstå. Ja. Sunnere enn deg i hvert fall. Ja. Den der foten der har jeg sett før. Ja, den er på den ene lampa. Det er veldig mørkt her, Pia, men jeg holder jo på med en lampe, så... Jeg kan snu på den der... Kan du ikke ta det lyset nærmere, da? Skal du sette opp lampen nå? Ja, men her er på en gang også, så jeg... Hjelper det noe? Ja. Men vi kan jo ta vekk litt av det her, sånn der... For vi har fått nye pærer på jobben. Ja.
De lyser bare som 10 watt, men jeg tenkte på deg med en gang jeg så den. Så derfor så har jeg kjøpt den så jeg kan vise deg. Åh! Den er sikkert kjempefin. Den må ikke ha... Ja, for den må du ikke ha... Nei, men gud, så stilig. Der, tenker jeg. Ser du, Viro? Ja. Så tøft! Det ser ut som stearinlys, liksom. Ja, men det ser jo ordentlig ut som flamme. Det ser jo ordentlig ut som flamme, liksom. Ja, men det gjør jo det. Ja, det friker ikke jeg har hatt sånn. Så, hvis du slår av det lyset der. Ja, slår av det. Ja, ja. Ah, koselig! Det ser jo ut som han brenner. Ja, det liker ikke det, egentlig. Åh, det var kul! Åh, det var kjempekul! Den var så utrolig stilig, den lyspæra her. Det ser skikkelig ut som det brenner opp. I like it! Vi vil gratulere Gunvor Helene med dagen i dag. Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen. Vi håper du hadde en veldig, veldig fin bursdag. Jeg hikker. Så det så. Boo! No? Ok. Jeg skatte jo ikke litt engang. Nei, vet du. Yes. Okay. Men... Nå skal jeg gå og legge meg. Jeg gjorde den feilen av at jeg gikk og la meg ned i senga mi for beinet mitt sov. Og det var dumt. For etter det så... Stupido. Ja. Men nå skal jeg få lov til å gå og legge meg, så skal Guro redigere vloggen. Men... Seriøst, jeg hadde rekt det. Altså, du hikker så lenge, jeg hadde rekt å si en hel setning mellom de der hikka dine. Og så går du til film, sånn. Ja, men jeg kan jo ikke noe for det. Men i hvert fall, vi ses i morgen, og så får dere... Ah, det var en fin dag. Natta. Natta.